fy faen, jeg har fått ah, tidenes vannbølme på lilletåa. Jeg hater nye sko. Det er så varmt. Det er så varmt. Ja, i dag så er det fredag, og det er på tide med en Q&A. Jeg har veldig merkelig energi i dag. Jeg var på et møte som jeg synes gikk veldig bra. Så etter det så har jeg bare fått skikkelig positive vibes. Åh, fy faen, jeg er så svett på ryggen. Jeg har sittet og hørt på High School Musical. Jeg har danset til High School Musical. Fordi sånn er jeg. La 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 la. Do you feel me? Do you really feel me? I'm a sweat ass bitch, bitch, bitch. Det er så dumt. Usikker. Ok, ok. Er dere klare? Hør. Hva ligger i drømmemannen din? Der ligger det mye sperm, så jeg får babyer i fremtiden. Jeg har merket at jeg har blitt litt eldre. Så jeg har ikke like mange krav som det jeg hadde før. En som har på en måte litt sånn langsiktige mål, en som jobber for å bli bedre. Fordi det er akkurat det livet jeg vil. Jeg flyttet ikke hit bare fordi jeg ville flytte. Jeg flyttet hit fordi at jeg vil noe mer ut av YouTube-kanalen min. Jeg drar på møter fordi jeg vil noe mer ut av YouTube-kanalen min. Altså, jeg gjør litt sånne ting. Og det, da vil jeg også ha en fyr som er litt på samme måte, da. Og så selvfølgelig at personen viser interesse. Humor er dritviktig for meg. At vi har samme level på humor. Og at man kan dritte seg ut. Og at man kan stole på hverandre. Altså, de main greiene. At man kan vokse sammen da, og få til fete ting. Ja. Det er mange som fremdeles spør, etter jeg nevnte i en video for lenge siden, at jeg og Isabel ikke var så på talefot. Og etter det så er det veldig mange som har spurt om hva det var som skjedde. Det var ikke noe spesielt som skjedde, det var bare at jeg og henne, vi var på to vidt forskjellige plasser i livet, og vi sleit begge veldig med psyken. Jeg og Isabel er veldig kontraster av hverandre, men det ble noen uheldige samtaler hvor jeg var litt kvass, og hvor hun var litt kvass, og jeg var på veldig det punktet hvor jeg bare sånn, I don't want any drama. Og da ble jeg veldig sånn at jeg skjøtter folk ut, jeg kan bli kvass. Det er en dårlig egenskap jeg har, at når ting er vanskelig så bare pusher jeg folk unna. Men det var noen uenigheter, og det var veldig enkelt å sette fyr på oss. Vi ble veldig fort irritert på hverandre. Og så ble det bare en break, på en måte. Og etter denne breaken her, så skrev jeg til henne og ba om unnskyldning. Og hun var lei seg selv. Og så møttes vi, og så var ting som det skulle være igjen. Men sånne ting kan skje, og man krangler i vennskap, det gjør man når man negger, og liksom sånne ting skjer. Så det var veldig godt å bli veninne med henne igjen. Vi var ikke uvenner, men vi snakket ikke så mye da. Hun er jo og kommer alltid til å være en veldig god veninne av meg. Hun har masse flotte verdier som jeg elsker, og hun er en veldig god veninne for meg. Har du noen gang hatt venner med mentale helseproblemer? Om ja, hvordan håndterte du det? Jeg har hatt venner, har venner, og familiemedlemmer med helseproblemer. Med tanke på at jeg sleit mye før, så vet jeg på en måte selv hva jeg ønsket. Jeg er ikke en person som spør og graver så mye om hvordan det går og liksom sånne ting, fordi jeg vil at personen selv skal komme og fortelle hvis personen selv vil, fordi jeg er veldig redd for at hvis jeg tar det opp, så kommer personen på det hele tiden, at oi, shit, ja, det er noe gærent med meg, holdt jeg på å si. Men samtidig så viser jeg jo omsorg ved at jeg sier at du vet at jeg er her, og bare sånn, du kan prate. Altså, jeg viser jo at jeg støtter personen, på en måte, da. Ved å ikke si noe, og ved å ikke spørre, så kan det jo også misforstås at man ikke bryr seg, men det gjør jeg. Og jeg sier det også, og det blir gjerne tatt opp når man drikker. Så jeg ofte sier at jeg er her for personen, og det tror jeg veldig viktig også, at man på en måte sier det ofte til noen man vet ikke har det så bra, eller viser ekstra omsorg, skriver hei, hei, vil bare si at jeg tenker på deg og sånne ting, for at jeg er en person som har veldig kortvarige gleder, som vil si at jeg lever ikke lenge på en glede da, eller på en måte, jo, jeg gjør det, men det er veldig små ting da som gjør meg glad, for eksempel hvis en venninne skriver sånn, hei, vet jeg lenge siden sist, men jeg vil bare si at jeg håper det går fint med deg, bla bla bla, og da blir jeg litt sånn ha, og så tar det en time, og sånn er det for veldig mange også, tror jeg, så jeg det er viktig at man på en måte viser ofte at man er der for personer, for man vet aldri hva de sliter med
ordentlig. Og jeg veldig glad i å gi oppmerksomhet til de jeg vet har også hatt en vanskelig periode da. Fordi en ting som jeg merker som er veldig vanlig, det at man bare spør om noen har det bra. Går det bra med deg i dag? Og så forventer man, ja, ja. Men det var faktisk en gang i kollektivet for et år siden, hvor jeg bare hadde ligget inne på rommet. Og så kom jeg ut i stua, der sitter resten. Og så sier de sånn, går det bra? Så sier jeg, nei, det gjør faktisk ikke det. Og så tok jeg noe drikke, så gikk jeg på rommet igjen. Og så folk bare sånn, åja, for de forventet at jeg skulle si ja. Sånn at, ikke bare spørre bare for å spørre, men genuint bry deg om andre rundt deg da. Når skal du få deg kjæreste? Det... I don't know! Hvordan går det for tiden? Jeg synes det er så hyggelig når dere spør om det. Det går... nå går det veldig greit. Det er litt biter som faller på plass, og jeg ser frem til ganske mye. Ja. Hvilket redigeringsprogram bruker du? Jeg bruker et som heter Final Cut Pro, og jeg blir nesten litt sånn småirritert når folk bare, hvilken app er det du redigerer videoen dine på? Jeg bare, app. Oh girl, er det så dårlig redigering? Jeg vil bare velge å plotte inn i videoen nå, nå som jeg har dere her, at det er en greie som går om en dame som heter Elisabeth på Instagram. Hun har kreft, Norge mener det er for dyrt å behandle henne, men hun kan bli behandlet i utlandet. Så her har dere VIPs-nummeret, eller på Splice, gå inn og gi en liten donasjon om du kan det. Det har blitt samlet inn over 600 000 på bare få døgn, så det her viser at vi kan hvis vi vil. Om det er 10 kroner, om det er 100 kroner, om det er 500 kroner, gi en liten sum av det du kan. De er så på god vei nå på å få inn 3 millioner kroner. Det er det som er målet. Så, yes. Hvordan går det med angsten din for tiden? Jeg synes egentlig at det går verre. Etter jeg flyttet, med tanke på at jeg ikke er så kjent i det området her, så tør jeg ikke gå på butikken alene. Eller jeg blir gjort det et par ganger, og jeg blir skikkelig superstresset for det. Jeg har bare blitt mer urolig. Og jeg vet ikke helt hvorfor, fordi jeg har det jo bra, liksom. Jeg føler meg jo bra. Men den er ikke så veldig bra akkurat nå. Jeg sparer jo penger, det er jo fint. It's my reality, og det suger. Men jeg må ta det i mitt tempo. Har du tenkt å få deg noen dyr snart? Jeg har så lyst på dyr. Jeg har så lyst på en liten katt eller en liten hund. Det er ikke lov med dyr her. Så jeg vurderer å legge ut en søknad. Jeg har gjort det tidligere om å passe hunder gratis. Hva synes du om at de har åpnet så å si alt nå mens det er korona enda? Jeg synes det er skikkelig dritt. Også for mennesker som meg som ikke eier selvdisiplinitet. Selvdisiplinitet heter jo ikke selvdisciplin. I dag så kom det nye regler om at blant annet skjenkestedene stenger klokka 12. Mitt synspunkt er at det ikke er det som er hovedproblemet. Fordi da kommer folk til å dra tidligere hjem fra byen og ha heller nærs og sånt hjemme. Jeg synes de heller burde stenge grensene, for det var vel etter det at ting begynte å blusse opp igjen. Pluss denne jævla hurtig ruta. Altså, folk er så dumme. Men som Høie sa i pressekonferansen, så i hvert fall at vi gjør så godt vi kan, sånn at skoler og barnehager fremdeles kan holde oppe. Vi hadde to fester planlagt. Vi skulle ha en innflytningsfest, så vi måtte dele to på grunn av korona, men begge ble avlyst nå fordi at det har blusset såpass opp igjen. Men vi tok det litt for fort rolig, og det har jo Norge fått kjenne litt på nå. For å ha en fucking rottehale her bak. Så jeg har bestilt meg munnmasker. Hva heter det? Munnbind heter det, ja. Synes du det er mye kroppspress i sosiale medier? Påvirker det deg? Helst anonym. Jeg vil bare si at alle sånne ting som blir sendt inn til videoer jeg gjør på YouTube, blir holdt anonyme uansett. Jeg synes ikke det, men det er fordi at jeg er 26 år og selvsikker. Selvfølgelig så kan jeg jo se på andre jenter og tenke sånn, åh, hun var fin. Og så kan jeg gå i speilet og tenke at, yes, jeg er meg, jeg er fin. Og det har ikke alltid vært sånn. Men sosiale medier var heldigvis ikke en stor greie da jeg var 13 år gammel. Takk Gud. Jeg tror heller ikke at jeg hadde kjent så veldig mye på kroppspress da. Jeg tror tankene om det var litt annerledes før. Jeg har jo alltid vært veldig underernært. Kroppspresset da var egentlig bestemora mi, som sa at jeg var så tynn hele tiden, at jeg må smøre tjukt lag med smør på brødskiva, så du legger på deg litt. Men så tenkte jeg ikke noe mer over det. Jeg har på en måte alltid vært skikkelig, skikkelig tynn. Det eneste kroppspresset jeg kjenner på, eller som jeg kan se, er ikke overvektige personer da. De kan legge ut et bilde i bikini uten å få høre at flex, eller oi, du gjør dette bare for likes, men så kommer det en person som er overvektig og gjør akkurat det samme, og da er det, jeg hyller deg på en måte. Da blir jeg litt sånn, hvor er standarden her da? For da er personen drittøff som tør å gjøre det, og det irriterer meg litt at det er sånn. Men det jeg mener angående kroppspress, er at en person som vil legge ut et bilde av bikini, av seg selv i bikini, den personen skal ikke betale for at du har en dårlig selvfølelse. Det er noe du selv må jobbe med, og jeg tenker at det skal man jobbe med fra barn er bittesmå til å bli confident, og til å se på seg selv
selv og være fornøyd og takknemlig for den de er. For ellers hadde det jo vært at alle som hadde vært underernært eller alle som hadde vært overvektige hadde vært usikre, og sånn er det ikke. Mange av de som er underernærte og overvektige er dritstolte av kroppen sin, og det er fordi at de har det innifra, og det er det vi alle må lære oss, at vi må elske oss selv fra innsiden. Fordi at hvis det ikke er modeller vi føler kroppspress fra, så er det folk på gata til private Instagram-brukere som du har lyst til å følge, og så er de tynne, og så kroppspress. Hvis du bare digger deg selv fra innsiden, så er det ingenting som på en måte påvirker deg negativt, og det er litt det jeg har lyst til å vise med kanalen min, at uansett hvem faen du er, uansett hvor rar du er, hvordan du oppfører deg, så du er deg på en måte, og det er det jeg har lyst til at folk skal se en verdi i da. Har Fredrik kjæreste? Nei. So you go. Du så litt ung ut. Ikke go, allikevel. Du så litt ungt. Kan du fly? Det kan jeg. Det har jeg kunnet siden jeg var 12. Det var da jeg ba til Gud om at jeg kunne fly. Hva synes du er mest irriterende med å bo med to gutter? Det må vel være at de ikke ser noe problem med at dolokket står oppe. Eller at de ser ikke noe problem med at det ligger en bokser på gulvet. Æsj. Og jeg merker jo at jeg blir litt sånn med skjeggtuster på vasken og sånn, Fredrik. Markus har ikke skjegg, så jeg vet at det ikke er han. Men det meste er bra. Vi har bare bodd sammen en måned, så det går fint hittil. Hvordan går sexlivet ditt? Føler du at du er et forbilde? For meg er du det, men jeg lurer på om du føler det. Før så gjorde jeg ikke det, og det var fordi at jeg så på livet som veldig svart-hvitt, og jeg tenkte at fordi at jeg var mye ute og festa, og at jeg kunne vise at jeg spiste usunt mye, så var jeg et dårlig forbilde. Men jeg vet at jeg har mange viktige kamper jeg kjemper for, og derav da føler jeg meg et bedre forbilde. På noen områder så er jeg ikke det. Det kommer an på hvor man følger meg, og man følger meg på Instagram også, fordi der er jeg ikke så godt forbilde, føler jeg. Men jeg føler at jeg bruker stemmen min til mye viktig, og at det kan gjøre meg til et godt forbilde. Jeg håper det. Hvordan er det med sexliv i kollektivet? Har dere regler for det og så videre? Jeg kødda jo og sa det at Fredrik, sett helvete senga di på andre siden av veggen. Jeg vil ikke høre når du puler. Det dreit nå i, og jeg har jo hørt han. Men vi har ikke noen regler på det. Vi har jo testet å skrike gjennom veggene og sånn. Og vi hører jo ikke så godt. Ikke det at jeg har så veldig mye sex, men ja, sånn er det. Vi har ikke noen regler på det, og vi tenker at kjør. Bare kjør. Hva var det første stedet du jobbet? Det var faktisk sommerjobb på Peach Hotel på Gol. Der var jeg frokostkokk, eller ikke kokk, men jeg var sånn som la ut egg og bacon og sånn. Og så slutta jeg etter andre gangen, fordi andre gangen så kom det en buss med masse deilige gutter fra Bergen, og jeg orket aldri å fikse meg på morgenen, så jeg så som et vrak. Så etter det så tenkte jeg at dette blir for stress, dette orker jeg ikke. Hvem er mest rotete og susete av Markus og Fredrik? Jeg må nok si Markus. Ikke det at han roter så mye, men han suser veldig mye, og han er veldig sånn som setter skoene sine bare midt i stua, og så går han på rommet, eller ikke henger opp jakkene sine og sånn, og det er litt sånn. Og så føler jeg på en måte ikke at jeg hver gang kan bare sånn, Markus, kan du skoene dine, for jeg vil ikke være den personen heller, så jeg på en måte håper og tror at de skjønner det når skoene plutselig står på skohylla, sånn, åja, ja, stemmer det, jeg må sette i det, jeg vet at Markus ser på videoene mine, så dette er et indirekte tegn til deg. Men begge er flinke til å ta ut søppel, begge er flinke til å sette rett i oppvaskmaskinen, og det er deilig, og de tar ut av oppvaskmaskinen, og vi er veldig flinke på det alle sammen. Jeg tror vi bare, vi hjelper hverandre opp og frem, ja. Vi blir selvstendige sammen, det er veldig deilig. Hvordan er det å leve med angst i dagliglivet? Slitsomt, vanskelig, ok, teit. Slitsomt, det er det. Fordi at du har så lyst til å gjøre ting, men så tør du ikke å gjøre det, eller så har du ikke energi til å gjøre det. Og vennene mine har nesten sluttet å spørre meg om ting, fordi å planlegge med meg, det funker ikke, fordi jeg plutselig ikke orker. Men man lærer seg ting. Du på en måte lager dine egne regler, og du i stedet, altså jeg har blitt litt sånn at i stedet for å hige etter det og bare bli helt frisk, så finner jeg alltid muligheter å leve livet på best mulig da. Ta meg en øl hvis jeg skal på date, jeg tar med meg noen hvis jeg skal på butikken, altså man finner utveier på ting hele tiden, men jeg skulle jo ønske at ikke det var sånn. Det er ikke teit, og jeg blir ikke sint av det, jeg blir ikke irritert, fordi at jeg har på en måte, altså jeg har jo innsett at sånn er livet mitt, og hvis jeg skal gå rundt og hate meg selv for at det er sånn, så kommer jo ikke til å gjøre det bedre. Så i stedet så er jeg optimist, prøver å være positiv, og prøver å, ok, da funker ikke det nå, men da prøver vi igjen i morgen. Det er litt sånn der da. Og at jeg alltid ser etter det å på en måte bli bedre, og litt sånne ting, men jeg har jo skjønt nå at
du blir ikke bedre og bedre og bedre. Du blir bedre, og så blir det verre, og så blir det bedre, og så blir det verre, og liksom sånn. Sånn er det. Så det slitsomt, det det. Har du noen gang vært usikker på legningen din? Ja, det har jeg faktisk flere ganger. Jeg vet at jeg alltid har likt gutter, men så har jeg vært på tanken noen ganger om har jeg hatt interesse for jenter også, men så det, altså, det et par jenter i min nåværende alder hvor jeg har vært litt sånn, og så nei. Hvis det et råd du kunne gitt til deg selv som 15-åring, hva ville det vært? Ro helt ned, ting tar tid, ikke stress. Det ordner seg, for det gjør det, som regel på en eller annen måte. Men når du tenker på en ting hver eneste dag, så føles det ut som du aldri gjør det, men det gjør det. Og kanskje ikke på måten du har sett for deg, men det ordner seg alltid. Følelser midlertidig for veldig mange, og i hvert fall hvis du er ung. Så ikke stress, ting kommer til å gå din vei. Kanskje ikke akkurat nå, kanskje ikke om en måned, men det kommer til å skje. I promise. Man forandrer seg, man tenker ulikt, man ønsker nye ting. Ja. Svetta du mye når du var i puberteten? Ja, som faen. Og det var veldig irriterende. Jeg husker jeg gikk rundt med deo hele tiden. Så det var et problem jeg hadde. Ja. Kunne du tilgitt utroskap hvis kjæresten din hadde hatt sex med en annen? Nei. Oh, hell no. Har du noen i kikkerten? Hva tenker du om voksenlivet? Alt ljug. Det de voksne sier til deg om at ting at du har kontroll når du blir voksen, det bare kødd. Det ingen som har kontroll over noe som helst. I have no control. Jeg føler meg jo ikke som en voksen i det hele tatt. Jeg føler meg som en forvokst 15-åring, helt dønn. Altså at jeg 15 år i huet, men som kan ta litt voksne avgjørelser her og der. Helt seriøst. Det som digg at du kan spise is til frokost om du vil, men det det. Det faen ikke noe mer. Ikke gled dere. Vær barn for alltid. It's a trap! It's a trap. Det mange som lurer på hvor høy jeg og jeg 1,69. Asj! Det en veldig ung kar her som spør hva det yngste jeg kunne purt var. Det var veldig disturbing. Nei, jeg hadde aldri blikket deg engang. Får du mye plass på badet når du kun en jente i huset? Man skulle jo tro det, men de guttene her jo så fisefine at det jo så jævlig mye produkter overalt, at så nei. Altså, vi står jo ikke der sammen og fikser oss. Men man skulle jo tro at, at jeg var den som hadde mest hylla. Det Fredrik, for å si det sånn. Onlyfans? Nei, det... Yes, dere, men jeg tenker at vi gir oss der. Nå skal Kim Kardashian... Ingen steder, fordi det tør jeg ikke. Jeg er alene hjemme. Men det var i hvert fall videoen. Jeg håper at dere likte den. Jeg har begynt å planlegge neste prank, så stay tuned. So yes! Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Hejdå!